vi har med oss då uppsättet här på att vi har en lavare standardavvik än vi hade enkelstående. Och så portföljen är med för att vi fick lavare standardavvik. Men lägg då märke till, så kanske inte jag var flink nog att se. Men jag kan för fokus mitt var på risken. Lägg då märke till att avkastningen är bara ett snitt. Det vill alltid vara ett snitt. Där är ingen effekt. Så det vill alltid ligga en rätt linje mellan A och B där. Så har jag med mig den. När tid uppstår risikoreduktionseffekter. Och vilket led den består i. Vilket led det uppstår i. Och vi lägger märke till att det står plus 2 där. Plus föran. Så visst en av dessa ledden här kan bli negativ. Ser du att hela ledet blir negativt? Vilken faktor här kan bli negativ? Korrelation. Min gång så kan du läsa ut här direkt att en negativ korrelation är extremt gunstig för variation. Reduktion av variation. Och det är därför JP Morgan för exempel går in och studerar laxmarken i Norge extremt tätt. Varför gör det? Jo, fordi lax har lav korrelation och kanske till och med negativ i förhåll till aktier. Ja, bytte sig med om det. Exempel. Här såg vi lite grann på hvordan vi kan se på når korrelasjonen endrer seg. Når den var pluss 1, 0 og fra pluss 1 til minus 1. Og så legger dere merke til at den går fra 6 til 8,4. Det ikke så veldig stort her. Og det nok litt mer avhengig av andelen vi går inn i. Men også at variansen her er på henholdsvis bare 12 og 3%. Här får du då effekten av att här är en mer snitt. Och vi får ju någon sån direkt risikoreduktionseffekt mellan dessa två. Och då ser vi också att vi får en rätt linje här. Så när vi ökar korrelation så vill standardavviket öka linjärt med korrelation. Det är lite grejt att dere ser. Och det är nog med att dere ser på den funktionen här egentligen. Se på den på mitt på siden i øverste del. Se på sigma p da. Sett inn pluss 1. Jeg vil ikke se at det vil ikke være så veldig stor effekt. Korrelasjonen altså, den vil bare falle ut fordi den er 1. Men fortsatt vil standardavviket stå der. Disse forskjellige standardavvikene, andelene. Disse to standardavvikene pluss andelene ganget med 2. Så vi får ikke noen effekt da. Ja, pluss 1. Når du ser når den begynner å gå nedover, så bør dere se at han blir mindre og mindre, altså, han blir 0,9. Ser du at leddet da faller? 0, så forsvinner det helt. Og minus 1, så blir han maks negativ. Så du kan lese rett ut av disse ligningene her, hvordan ting skjer. Her har jeg en liten tilføyelse, og dette er da ikke pensum, fordi dette her er helt annet stoff. Og det dreier seg om stokastiske prosesser, og det har jeg lovt dere jeg skulle nevne så vidt om. For disse stokastiske prosessene, det er det jeg jobber med til min egen forskning, og det jeg publiserer innenfor. Stokastiske prosesser, hva er det for noe? Ja, det er sannsynlighetsfordelinger. Så en aksje, han er en random process. En tilfeldig gange. Så jeg kan simulere. Jeg kan gjøre akkurat det jeg vil med han. Fordi han kommer fra en sannsynlighetsfordeling. Men det er ikke prisen som kommer fra sannsynlighetsfordelingen. Det er avkastningen. Her. Og jeg oppfatter en aksje for eksempel, som en continuous time process. Altså han går i kontinuerlig tid. Så då kan jag sitta och analysera en aktion vart 30 minut. Ja, det går fint.
Og jeg kan faktisk få ut det jeg bruker som jeg ikke står her, som vi også publiserte for innenfor et par år siden, et begrepp som heter realized variance. Og realized variance, det er rett og slett å ta avkastningen hver 30 minutt en hel dag. Og så ta en sånn bipolar. Ja, det er ganske litt vanskelig akkurat det. Men når jeg gjør det, så får jeg ut en beskrivelse av hvordan variansen er i løpet av dagen. Og det er langt mer informativ enn jeg bruker sluttpriser. Sluttpriser er altså settlement prices every day. Så det har jeg sagt her i dette tilfellet. En stokastisk prosess, continuous time, der vi går rett og slett XT, og han kan gå til uendelig tid. Altså en aksje vil ofte gå til uendelig tid, for han stopper aldri opp så lenge han er notert. Og så må dere merke dere det differensen at så vil dere også se at sannsynlighet for en bestemt avkastning er null. Det er for å en spesifikk T, XT, så rett og slett være en sannsynlighetsfordeling, det er vi sitter og ser på at sannsynligheten for at XT er mindre eller lik X. Det har dere sett mange ganger i statistikk. Det er ikke verre enn det. Og det jeg bruker nå av mean and variance, det er det dere utsettes for her. Akkurat det samme. Men husk på hva som ligger bak. En stokastisk prosess. Her prøver jeg å vise det. Her ser dere en tilfeldig path, en sti, for en aksje. Husk på at det kan være millioner av det, av sånne paths, for en aksje. Fordi ingenting er sikker. Vi lever i en usikker verden. Og vi alltid snakker om fremtid. Sånn? Og så legger dere merke til at for hvert enkelt increment, for hvert enkelt punkt her som har den prikkede linjen oppover, ser dere nederst. Det er en sannsynlighetsfordeling. Rett enkelt hopp. Så det er jeg, ja. Jeg tar bare utgangspunkt i den sannsynlighetsfordelingen som dere ser. Antar at den er stasjonær. Hva vil det si? Jo, at han ikke endrer seg over tid. Han må nøgle noenlunde fast. Og da kan jeg simulere hvilken som helst prosess jeg vil. Problemet er at jeg må ha noen, disse simuleringene må ha noen parameterverdier, og dermed så bruker jeg litt sånn historikk, minst bare 4 år, og så lager jeg en sånn stokastisk modell, som gir meg den parametrene, og jeg estimerer det. Ja, og da er Høgskolen i Molde så generøs med meg, at jeg har 3 datamaskiner, som har 8 CPU-er hver, og det kjører jeg parallell. Og da bruker jeg 24 CPU-er, og det går cirka 13 timer, 14 timer, så har jeg den modellen. Det tar litt tid. Men det var litt om min egen forskning, ikke sant? Og stokastiske prosesser. Husk på igjen at det her jeg beregner min, det her jeg bruker varians, og det her jeg kan beregne kovarians. Og det er på basis av disse. Så dette har vært litt interessant, og så tar jeg opp et Excel-ark til, ok? Og så har jeg laget med noen sånne enkle, hvis dere ser det, så tar jeg og henviser til en min, B3, og så ganger jeg med B5, og det er en delta. Det er hvor ofte jeg foretar hoppet. Og hvis det er år, så husk på at det ene er året. Og så ser jeg at jeg hopper en gang i måneden med en delta på 0,0833. Og så legger jeg på en kvadratroten av B5, som også er tid.
Og så har jeg en normalfordeling som hentes fra en helt vanlig normalfordeling, normal standard innbørt. Og så legger jeg på en tilfeldig trekning. Rand. Dang, dang. Og bare trekker den. Se. Skal jeg trykke F9 her? Jeg kan holde på sånn i millioner av ganger, og alle like sannsynlig. This is stochastic processes. Og under her, så dette returns, simulating returns. Og her under da, hvis dere vil se på det, ligger simulating prices. Hva er simulating prices? Jeg ganger med eksponensialfunksjonen av return. Da er prisen. Enkelt? Ja, ekstremt enkelt. F9. Nå må jeg sitte og leker dere. Sånn. Excel er fantastisk, vet du. Men jeg lar ikke Excel jobbe med det her. Excel er alt for trekt. Så det jeg gjør, det å programmere rett i C, og så lar jeg C jobbe gjennom det. Så, jeg bruker ikke Windows. Sorry. Nå har dere lært dere om Ubuntu. Linux. Det er rett og slett et annet operativsystem. Veldig mye bygd på denne Mac'en som ligger der oppe. Den må dere kanskje lukke igjen nå. Og Mac'en sitt operativsystem, det er ikke noe annet enn Linux. Yes. Og det er mye, mye kjappere. Ekstremt mye raskere enn Windows sitt operativsystem. Så hvis jeg brukte Windows, så brukte jeg 3 uker på den operasjonen. Men jeg brukte Ubuntu, så jeg er nede i 12 timer. Det er fantastisk. Jeg har dessverre da, når jeg sitter og ser her på 12 måneder, så er jeg nede i, ja, nede i sekunder, så jeg har minst 2,5 millioner trekninger. Og her er jeg bare 12 her. Derfor tar det litt tid. Så. Ok. Noen spørsmål? Jeg regner ikke med. Sånn. Så det er helt lov. Men det er bare en sånn digresjon i forhold til det jeg jobber med. Men husk på at alt som resultatet av det her, det er mean variance. Covariances. Jeg kan faktisk tilsi dere følgende. At i min SV-modell, stochastic volatility, så har jeg faktisk brukt en sånn Cholesky-prosess. Som gjør at jeg kan få hvilken som helst korrelasjon mellom papirer som inngår i porteføljene. Og de korrelasjonene er viktige. Og det er derfor det er så viktig at dere tar hensyn til det her. Men husk på at det eneste som ligger bak for dere, dere skal ikke vite noe om disse randomiserte variablene og randomiserte stokastiske prosessene. Nei, dere skal vite litt om mean variance, covariances. Det holder. Vi skal nå bare se på eierandelen i porteføljen. Her etter så antar jeg en bestemt korrelasjon. Ingen fleksibilitet i den. Nå skal den ligge fast fra gang til gang. Men nå skal jeg endre eierandelene. Altså A i varians og forventning A og 1 minus A. Sånn. Hva skjer da? Vi går igjen nå og setter på et eksempel. Jeg bruker eksempelet til å vise dere hva som skjer. Det er ikke noe spesielt vanskelig det her. Det er bare det at vi bruker samme regnestykken som før. Vi lar korrelasjonen ligge noenlunde fast. Jeg sier klart ifra hva han er, når jeg gjennomfører det videre, og da holder jeg han konstant. Men jeg endrer eierandelene.
i de forskjellige papirene som inngår i den køen. Okay. Så, vi har GH 25, 18, 8 og 4. 8 og 4 er Sandravikene. Og så må jeg si noe om kollasjon. Men det har jeg ikke sagt noe om enda. Men bare disse to her, husker du hva jeg stod fast? Jeg stod fast med det her. Jeg klarer ikke ta valget. Akkurat det tilfellet, 1, 2, 3. Det tredje tilfellet, jeg stod fast her. Så hva gjør jeg? Jeg innfører korrelasjon. Kovariant. Hva skjer da? Så det vi gjør, to papirer, kovarians, portefølje. Så, en minus A, G, og den andre var H, papir H. Så vi plasserer AH, og en minus A, en minus, nei, vi setter alt i AG, eller en minus AG, som er AH. Vi har bare to bærer i papiret. Vi bruker en likeverd portefølje, da begynner vi med det. Likevei portefølje, da vet du hva begrepet er, 0,5. Summen er. Hvis dere har tatt 0,4 på en, så er det ikke likevei. Da er den andre 0,6. Det må være 0,5, det er ikke noe valg når det er to her i papiret. Så, forventninger. Jo, det er et veitsnitt. Ingenting forskjell der. Så enkel er den average-formelen, gjennomsnittsformelen. Den har ikke noen sånn ekstra ledd som variansen har. Og så setter vi den direkte opp, og vi ser at en veid snitt med 50-50 gir oss en avkastning på 21,5% mellom disse to papirene. Hva skjer med variansen? Vi hadde henligvis 8 og 4. Vi kan sette opp følgende tabell. Vi setter den til pluss 1, så ser jeg at den er 6%. Hvorfor det? Jo, det er et veid snitt mellom 8 og 4. Nå er han pluss 1. Han er linjær. 0, så er han ned i 4. Og han er ned i minus 1, så er han 2%. Sjekk! Sjekk det der. Til neste gang. Men, jeg skal vise dere hva som skjer. Hva er det som skjer? Nå lar jeg han være først 1. Og så, hva skjer da med ulike eierandeler? Så her står det at vi går for pluss 1, for i følgende figur. Avkastning, beinaksen, og da legger dere merke til følgende. Jeg har tilbake igjen til den klassiske R og sigma. Husk på disse nyttefunksjonene som du alltid er ute etter. Men vi kjenner ikke det. Det er ukjent. Ok. Så da tar vi han, setter han lik pluss 1 først. Det er en rett linje mellom to prosjekter. Skal vi se. Ene H der nede. H der. Og så har jeg G der oppe. Og det er en rett linje. Husk på. Plus 1. Jeg kan faktisk nå se at for eksempel hvis nå jeg setter en prosent, en risiko på 6%, og så vet jeg nøyaktig hva avkastningen blir i porteføljen min. Det er rett og slett et snitt mellom både avkastning og varians. Fordi korrelasjonen er plus 1. Og det er det som gjør at vi får en rett linje her. Må gjerne sjekke lite grann hva jeg tror om disse her på, for eksempel, vi endrer AG og 1 minus AG. Ene, husker dere her nede? Jeg skal vise hva jeg gjør. Da har jeg plassert alt i H. Her oppe, her har jeg plassert alt
i G-et. Sjekk! Bare sjekk tallene. Så i G for eksempel, så vil det bety at alt er plassert i ett verdipapir. Og så ser dere effekten av når jeg begynner å gå over på den andre, enten oppover eller nedover. Det er opp til dere. Gå den vei dere ønsker. Men husk på at korrelasjonen er pluss 1. Så da er jeg til den der. For eksempel når AG er 75%, så får vi rett og slett en sigma på 7. Så hvis vi går opp der, så er det 23,25%. Stemmer. Sjekk. Bruk formelen. Korrelasjon pluss 1. Endre gjerne til, i dette tilfellet, jeg endrer den til, ja, januar nå, 50%. For hvis du er i snitt her, akkurat i midten her, så hvis du husker at når jeg hadde 50%, så gikk han akkurat der. Stemmer. Nok med. Nå skal jeg gjøre den litt mindre. Skal vi ta og sette den liknull? Nå ser jeg rolig liknull. Han begynner å beie av. Han faller mot i oksen. Han krummer! Nå ser dere risikoreduksjonseffekten. Fysisk på en linje. La oss sette en lik null. Husk på igjen at den x-punktet her, der, det er minimumsvarians portefølje. Minimumvarians. Hvordan finner den? Takk! Deriver variansen! Og du finner den andelen. Sett den variansen lik null. Den deriverte altså. A kom ut. Nøyaktig. Da har du minimumsvarians porteføljen. Og så, hvorfor ikke gjøre det skikkelig når jeg først holder på? Sjekk den til minus 1. Han går til 0. Så, sett punktet her, som du sa til meg. Hvis jeg setter inn minus 1, og jeg deriverer, så finner jeg andelen der jeg har null risiko. Så minimumsvariansporteføljen, når han er minus 1, den vil faktisk touche y-aksen, slik at risikoen kan settes til null hvis du velger riktig eierandel i de to papirene. Her er det tilfellet mellom G og H. Dette her ser du sjelden. Minus 1. Klarer du å finne det, så vil jeg gjerne høre om det. Det tror jeg ikke du klarer å finne. Det normale er nok den der. For eksempel, hvis du sitter med en portefølje av aksjer, så vil en stort sett, historisk sett, så har vi sett at korrelasjonen mellom aksjer er på ca. 0,3. 0,35 i det norske aksjemarkedet. Tar du med andre investeringer, sånn som mat for eksempel, som laks er, så kan det være at du kan lage en portefølje av både laks og aksjer,
som rett og slett er negativ korrelasjon mellom. Jeg har sjekket el, elektrisitet og aksjer, og de er rimelig positive. 0,2 cirka. Dere ser at det beveger seg sammen. Du får en sånn effekt. Husk på at hvis jeg nå setter den til litt negativ, så vil en krumming øke. Setter den til litt mer positiv, altså 0,2, så vil en krumming avta. Ser dere antydning til noe effisient sett her nå? Tenk på en beslutningstaker. Er det noe av den kurven her som kan du rett og slett kan stryke? Som er uaktuell? Ja, alt det som ligger her er jo dominert av det som ligger over. Så den kan du jo bare ta vekk. Så det effisiente settet er fra X til ERG. Med andre ord, jeg har mindre å velge mellom. Dang, dang. Dang, dang. Her gikk det et lys. Kanskje jeg kan få vekk tilsvarende slik at jeg klarer å ta en beslutning? Her har vi for eksempel, merk spesielt på følgen som gir sigma p lik 0. Hvordan finner vi andelen? Derivere variansen. Og her ser dere et eksempel på det. Her har jeg derivert den. Og jeg finner faktisk, når jeg setter den var etter jeg har regnet dette ut, så får jeg at AG er en tredjedel. Sjekk! Det er deres jobb. Sjekk det der. Og det skal bli 0. Når du setter korrelasjonen til minus 1. Og da viser jeg ikke den deriverte variansen. Jeg regner den først ut. Sjekk. Regn det ut. Følg det. Det er ikke vanskelig. Jeg tar ikke deriverte før jeg har regnet den ut slik at jeg får A i andre. 16 A i andre. Slår den sammen alle A i andre uttrykkene. Slår sammen alle A uttrykkene. Pluss 16. Ja, men da får jeg et veldig enkelt uttrykk å derivere. Og så setter jeg det lik 0. En tredje. Så det betyr at AG er en tredjedel, og AH er to tredjedeler. Og hvis du går tilbake igjen til den der, så betyr det at du har, i dette tilfellet, så har du plassert så og så mye i disse forskjellige andelene, og da er du der. På Y-aksen. Sjekk. Jeg har til og med gjort det for dere. Det går ikke an. Jeg skulle jo aldri sette den opp. Men det kan jo dere sjekke tallene. For der står løsningen. Ja, da har jeg sagt forventning. Varians. Kovarians. Det er det dere trenger å vite. Før vi er helt avsluttet, så må jeg si litt om hvordan jeg skal bruke det her. For det tallet i seg selv, altså analysen i seg selv, er ikke så veldig interessant. Men igjen, det er greit at dere har lært dere å regne slik som det har. Men husk på at hvis du tar enkelte aksjer på Oslo Børs, ca. 125 stykker av det, så er det såpass mange beregninger at computeren din går sikkert hele natten. For å huske på at du skal både ha mean, variance og covariance. Det blir mange covariance. Så er det ikke så operativt, egentlig. Her har vi da valgene, som jeg har satt opp i tre farger. En når den er 1, 0 og minus 1.
mellom G og H. Det så det får dere se på som en ren oppsummering. I praksis så er nok ikke dette så enkelt som det ser ut til. Bare passe på at det som skjer her i tillegg, skal vi se, det var den, så ligger han da mellom 0 og 1 plass, som jeg sa. Og så har jeg den med meg, dominansargumentet, det har jeg sagt til dere. Det her, der og inn der kan tas vekk. Det er faktisk slik at dere vet det. Fordi at uansett hva som er, så ligger det en linje over. Og det er klart du foretrekker mer framfor mindre vel. Det er enkelt. Og så har jeg med meg spørsmålet da. Hvilke andeler kan jeg stryke? Det har jeg funnet ut her. Så det er kun mellom Z og IRG jeg er interessert i. Men husk på at det er ikke alle som er like klare at det går til null. For hvis korrelasjonen er null, så er han litt mer krummete. Så observering, kovarians. Bare pass på at disse oppsettene her er rimelig enkle. Så bare pass på at dette er kovariansen. Og er måten å beregne på, men det er akkurat det samme som jeg har satt opp tidligere. Den ene er t, og den andre er t minus 1 under. Og grunnen til at jeg bruker t minus 1, det er at jeg vil ha kovariansen litt større. Hvorfor? For jeg har ikke hele populasjonen. Jeg har ikke alt. Jeg har ikke observert de verste tilfellene. Så selv om vi har hatt et aksjemarked i Europa fra 1920 og utover, så husk på at Russland også hadde et aksjemarked. Det er borte. Survivorship bias. Det betyr rett og slett at vi har ikke observert de verste tilfellene enda. Det er noen der nede som vi ikke vet om. Derfor, det minuset. Noe høyere enn det vi skulle tilsi. Så husk på igjen, her er altså markedet som har gått til grunne. Jeg har ikke data for det. Og dermed så vil du ikke se sånne analyser i Journal of Finance. Journal of, hva som helst, Banking and Finance. Og så, survivalship bias. Overlevelsesbias. Overlevelsesfeil. Noen har forsvunnet. Det er sammen med noen selskaper. Sant? Hvis det er det der laksemarkedet, Penfish er borte. Så du får ikke med deg alt. Sorry. Men en konkurs, bare ta det med som en konsekvens. En konkurs er ingen krise. Det er bare omfordeling av formue. Og det er bare å la deg gå. Sånn som bankene for eksempel. Fra mitt synspunkt, så er det en katastrofe at jeg skal være med på å få DNB til å overleve. Hvorfor skal jeg det? Det burde jo gått konkurs. Ferdig med det. Nå er dere sikkert uenige. Men det er lov. Ok. Porteføljeteori. Nå! Nå får jeg utfordringer. Her har jeg et uendelig antall verdipapirer. Igjen så vil det aldri bli tilfelle at dere skal regne på. Så det kan dere bare glemme. Men, jeg vil gjerne vise det til dere, sånn at dere ser det. Her blir et uhorvelig mange regnestykker. For det er to symformler her. En over i og en over jord. Og begge opp til 126. For eksempel New York så er det 7000 på hver. Og da kan du ikke bare regne på hvor mange konklusjoner du får for å beregne de nødvendige tallene som du trenger. Så husk på da at det som skjer her, det er at vi setter alt i en ligning, og hele kovariansmatrisen kommer ut av den ligningen der.
Den er såpass enkel som sier at variansen til porteføljen er andel med den første, andel med den andre, standardvike med den første, standardvike med den andre, ganget med korrelasjon mellom det. Men husk på at du må først lage over i en, som over alle er i jordene. Da. Så i eller to, så alle jordene igjen. Så blir veldig mange beregninger. Jeg vet ikke om jeg kommer opp der. Her har jeg vist det for tre. Tre stykker. Jeg kan i hvert fall sjekke at jeg har rett forventning. For der er ikke det så veldig mange beregninger. For det er bare en lineært snitt. Mens variansen og kovariansen blir mange som beregnes slik. Jeg har prøvd å gjøre det sånn at jeg setter inn igjen. I en enhet av regnark. Og så har jeg kalt rekke 3, 4, 5 opp til 11. Og så er kolonnene C, D, E og F. Så kan dere bare gå gjennom hver enkelt linje. Og så se hva jeg har ganget sammen. Men hva er det jeg har ganget sammen? Ja, det er brukt formel her. Den der. Eller for en papir. Så ser den sånn ut. Og husk på at når jeg har to papir, så er det kovarians. Når det er samme papir, så er det varians. Det er så greit. Altså, det er akkurat det samme beregning. Husk på at kovariansen med seg selv, hva er den? Bare sjekk dere. Okay? En. Altid en. Så nu tar kovariansen med seg selv. Sett kovariansen like inn. Og du får variansen. Samme formål. Så. En. La han bare gå i en loop. Do while. Det er bare å sette i gang Excel, ikke sant? Forteller deg at du skal ta en makro, og så bare rekorde den først, en gang. Så tar du vare på den rekordingen. Legger den på en makro, og så lager du en trykk. Bang! Tjo! Tar den på alle sammen. Problemet er at det tar litt for lang tid. Ok, da beregnes slik, satt det opp. Som sagt, det er ikke deres jobb å gjøre det her, men dere må kunne få to papirer. Ok. Dette er den verden vi ser stort sett. Masse observasjoner med de blå prikkene. Enkelt aksjer. Og da kan vi da tenke oss at det er en kombinasjon mellom Q og N. N og P, det er det eksempelet vi satt oss opp på. Og den svarte linjen er også en kombinasjon av de tre. Hvorfor? Ulik kovarians. Og da er det veldig greit å avslutte med å se hvordan nyttekartet vil se ut. For det var det jeg var ute etter. Den ute var. Og så legger vi merke da til at jeg lar aldri begynne å falle tilbake igjen. Sant? Han begynner på minimumsvariansporteføljen. Og så opp. Til den investeringen som ligger lengst oppe og ute i diagrammet. Så det som ligger innenfor her og nedenfor, borte. Liten praktisk nytte, sier jeg. Antall beregner blir veldig mange. Vi kan godt lage et Excel-program. Jeg har nevnt det her et kurs, men det eksisterer ikke lenger. Så det jeg gjør nå, for å få dette praktisk, hva gjør jeg? Jeg innfører en bank. Risikofritt aktivum. Da skal jeg løse alt. Da har jeg løsningen. Til og med for enhver investor.
Nei, jeg har ingen problemer lenger. Men jeg må vise det til dere først. Så pass på porteføljene. Hva vi får ut av det her, det er pasientet setter, det som ligger oppe og lengst ute, så langt ut som vi kan i forhold til nyttekurvene. La kurven aldri begynne å falle tilbake igjen. Nå kan jeg vise dere, ved å innføre et risikofritt aktivum. Hvor er det hen forresten? Hvor vil det risikofri aktivumet ligge hen? Full fart. Spring. Der står det. Det vil ligge på Y-aksen. For det gikk standardavgikk der. Så, eneste jeg er ute etter nå, da sier jeg meg slik, jeg har muligheten for å gå risikofritt. Hva får meg da til å satse på det settet der av investeringer? For det er jo det faktisk er. Aksjer. Fysiske investeringsprosjekter. Hva som helst. Alt er risiko med. Så det er bare en skygge der ute, som jeg har prøvd å indikere. Og grensene, ytterpunktene oppe, er det effisiente settet. Selvfølgelig er det det. Og derfor så er det kun den linjen fra, ja, jeg kan vise det også for deg. Så husk på neste tirsdag, da fortsetter vi her, og så får vi også dette overført til nåverdiforma. Ok? Det er oppå linja der, og ingenting annet. Det andre investeringsalternativene kan vi bare kaste. Det er ikke interessant. Spørsmål! Dette må dere gå hjem og regnskrive. Ikke ett regnestykke bør dere hoppe over.